En motsetning som vi finner i mange dikt som du har skrevet, Hans, er motsetninga mellom tyngde, fysisk tyngde på den ene sida, og letthet, frihet, lys, frihetsbevegelse på den andre sida. Og den motsetninga der, den kommer ganske tydelig fram i et dikt som du har kalt for Nijinsky. Vaslav Nijinsky, førstedanser i den russiske Diaghilev-balletten, død som sinnssyke 1950. Dine bratte følgene rister, Nijinsky, et nei til all tyngde. Din higende lyssjel, omsluttet av kjøtt og mørke og menneskedunst. Å, øyeblikk av frihet, Nijinsky, dine ubendige sprang i sylfidene, klingen glitrende naken i lyset, flammer av solille klynget mot uendeligheten. Men alltid faller det uunngåelige tilbake på scenens arteplanke, tilbake i ditt legemets krater. Dine dansesko natten, Nijinsky, tomme, gapene som fiskemunner i hotellsvitens gustende mørke, mens du stirret søvnløs og ynket deg med kramp i lårmusklene og kloden som slavelodd lenket til din ankel. Jeg håper de brente din døde kropp og strødde asken for vindene, eller unte de tyngden av mørket den siste triumf, og by deg en seng av jord.